we get high, man. Hallo YouTube, mitt navn Bafar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille et nytt spill på kanalen, og det kalles mye som Counter-Strike Global Offensive, eller CSGO. Jeg klarer ikke å snakke i dag engang. Jeg vet jeg sa hvordan planen skulle være eller noe, men jeg tenkte litt at vi bare gjør det sånn som det her. Så håper jeg det går greit, egentlig. Bane ble det. Shots. Ja, det er en grei bane. Den er grei, den liker jeg. Så ja, vi skal spille våpenkappløp. Om dere liker det som dere kommer til å si her, så legg en like da. Og om dere vil ha mer, så legg en like. Så håper jeg dere tar godt imot det her, fordi det er et spill jeg har lyst til å fortsette å spille. Fordi jeg har blitt ganske dilla på det. Han hadde ikke mye liv igjen, altså. Han har 3 liv igjen. Når jeg sa han hadde litt liv igjen, så mente jeg liksom ikke så litt da. Litt liv igjen, min. Oi, det var dårlig aim, mamma. Ok, går ut. Sorry for at dere hørte den duringa der. Traff jeg ikke helt at? Det er egentlig ganske sykt. Da fikk jeg dårlig aim. Han bra. Han hadde heller ikke så bra aim. Her er det noen som drept den, ja. Ok, kom igjen da. Kom igjen da. Ja, jeg fikk ild. Ja. Sånn. Det er bare en som skriver til meg, så jeg bare tenkte jeg skulle svare. Kom igjen nå. Jævla haglemøk. Så hadde han AV i bakken da.
Det kommer en her. Kommer den bak meg? Stille kamera, egentlig. Jeg er på 7. våpenet. Det er ikke så altfor gærent. Der er det. Traff jeg den? Nei. It was worth a hope, you know. Kom igjen. Jeg beklager så sykt for at jeg er stille, men jeg er sykt konsentrert når jeg spiller CS. Oi, da var det noe på der, ja. Nå. Kom igjen, da. Hvor ble den av? Hvor ble den av? Idiot. Burde jeg kjøpe meg cases eller våpen? Cases. Cases. Så ja, jeg vil takke for at dere så på den lille videoen her med CSGO. Og hvis dere vil se mer av det her, så må dere legge en like, kommentere og abonnere. Og så håper jeg vi snart ses i en ny video. Så tusen takk for at dere så på. Ha det bra.